Hei. Nå er vi i det som kalles Nongkev. Vi dro på en immere lang busstur over natta for å komme oss hit til slutt, med humpete veier og trange steder, den siste delen av veien i alle fall. Og jeg bare får veldig keen på å komme hit på grunn av dette landskapet her. Overalt er det rett og slett. Vi bor i en bungalow her, og om noen dager så skal vi ta en sånn båt opp til nabolandsbyen. Nå driver vi og har spist indisk mat og var sykt digg. Skal ta massasje senere, men først skal vi undersøke litt med i forhold til flybilletter til Filippinene og litt sånn. Mer sånn praktisk da.